Arnstad. President, årets lokalvalg ga store endringer. For andre valg på rad så gikk alle de fire regjeringspartiene tilbake. Valget var ikke noe protestvalg. Valget var ikke noe ensaksvalg. Valget var et tydelig ønske om en annen politisk retning. Valget var også en reaksjon imot nye politiske kløfter i Norge. Mellom dem som kan rekne med rask akutt hjelp, og dem som opplever at de statlige nødetatene trekker seg ut av deres lokale samfunn. Grunnleggende samfunnsberedskap har blitt et rasjonaliseringsprosjekt for direktorat og foretak. Jeg vet ifra Snåsa at å argumentere for ambulansen sin overfor et foretak, det føles nesten som å snakke til en vegg. Det skapes nye kløfter mellom dem som kan ta digitalisering og moderne infrastruktur for gitt, og de lokalsamfunnene som får beskjed om at strømkabler ikke kan bygges, at telefonledninger blir kuttet, at mobilnettet ikke fungerer, og som bare kan drømme om bredbånd til en akseptabel pris. Det skapes kløfter mellom de områdene der statlige arbeidsplasser eser ut, og de områdene av landet der statlige arbeidsplasser forsvinner, uten at noen tar noe som helst politisk ansvar for det. Det er det som vi i Senterpartiet kaller den stille sentraliseringen. Den som foregår i hver etat, og der ingen skjeler til de samlede konsekvensene. Reaksjonene i valget handler også om en regjering som slår ut med hendene, og mener at sentralisering og ulikhet nærmest er en naturgitt utvikling. Det utfordrer folks rettferdighetssans. Det utfordrer forståelsen av det norske systemet. Vi er vant til politikere som står opp og tar ansvar for det som blir besluttet. Politikere som lytter. Den norske modellen handler om velferd, men den handler også om balanse og jevnbyrdighet mellom by og land. Og det er den balansen som over flere år har vært trua av Høyre og FRP i regjering. Men valget viser at folk ser at det er mulig med en annen utvikling enn sentralisering av tjenester. Samlebånd og stordrift er gammeldags. Valget viser at folk ser at folkestyret forvitrer ved stadig mer makt overlates til et ansiktsløst byråkrati, både i staten og i EU-systemet. Og valget viser at folk ser at byråkratiet vokser. Når krav til dokumentasjon og rapportering stjeler tid og belaster folks hverdag, så utfordres den tilliten vi er så stolte av at vi har i det norske samfunnet. Nå står vi overfor nye veivalg. Under valgkampen så var jeg på besøk i Søre Sunnmøre tingrett. De gjør en utmerket jobb. De har ingen problemer med å rekruttere folk. I domstolkommisjonen som regjeringen har satt ned, så får de beskjed om at de er for små. En ny sentralisering innenfor rettsvesenet er på gang. Men problemet i rettssystemet er ikke små tingretter. Det er manglende kapasitet, koordinering og ressurser. Og en sentralisering kommer ikke til å løse disse problemene. I stedet så vil det nok en gang bety at distriktskommuner skal tappes for flere hundre statlige arbeidsplasser. Staten vil trekke seg ut av deler av landet igjen, og heretter blir sentralisert til de store byene. Det er flere områder innenfor rettssystemet at sentraliseringen skjøt fart. Politiet i Telemark har plutselig blitt ordførere om å slå sammen forliksråd. Forliksrådene er lavterskel konfliktløsning, og det er lovfestet at hver kommune skal ha et eget forliksråd. Hva han skal oppnå ved å sentralisere disse er helt ubegriplig. Så er det sånn at det blir en stor fordel for norske distriktskommuner som har avgitt areal og naturressurser, at de har fått beholde en andel av verdiene fra kraftvirksomheten. Regjeringen oppnevnte et utvalg som skulle se på dette her. Det utvalget foreslår å legge de inntektene direkte inn til staten. Nok en gang et forslag som vil være et beinhardt angrep på distrikts-Norge. Så er det interessant å se at Høyres talsmann i debatten allerede nå tar avstand fra seg det egne utvalget som regjeringen har nedsatt, og konklusjonene til det utvalget. Det betyr nok at vi står overfor en interessant debatt i tida fremover. Allerede for 5 år siden, i trontaledebatten, så sa Senterpartiet klart ifra
at det nå nødvendig å se de ulike sentraliseringsreformene fra denne regjeringen i sammenheng. Vi sa at de her reformene hadde en ting til felles. De sentraliserer makt og pulveriserer ansvar. De reduserer nærhet og svekker lokal trygghet og beredskap. Situasjonen fem år etterpå viser oss at vi fikk rett. President, Norge må følge opp de klimaforpliktelsene vi har etter Parisavtalen. Alle sektorer må bidra, og vi må sørge for at det blir effektive og reelle kutt, ikke at vi innfører tiltak som bare flytter utslipp til andre land, eller som simpelthen fører til større utslipp globalt. Det kommer til å bli en stor omstilling i det norske samfunnet. Og Norge må også som en kapitalsterk stat bidra til mer klimafinansiering og for andre land. Men skal klimakampen vinnes, så må det store flertallet slutte opp om disse omstillingene. Da må klimaløsningene være sosialt og geografisk rettferdig, og de må være bærekraftige på lang sikt. Derfor har Senterpartiet stilt spørsmål ved økte avgifter om det i seg selv et godt svar i klimaarbeidet. Vi kan ikke saldere miljøprofil og budsjettbalanse med nye avgifter som rammer all, uten å ta hensyn til bosted og inntekt. Senterpartiet mener at olje- og gassindustrien fortsatt har en plass i vårt næringsliv. Vi er nødt til å bygge en bru mellom dagens oljenæring og over til CO2-fangst og lagring, bruk av hydrogen og investeringer i fornybar energi, som mulige løsninger i klimakampen. Skal vi klare det, så må vi også bygge på dagens industri. Vi har bruk for alle gode hoder, all vilje til teknologiutvikling og all den kapitalen som den næringen sitter på i dag. Vi trenger en klimapolitikk som bygger opp under og som virker sammen med andre viktige samfunnsmål. Vi må ha en klimapolitikk som sikrer bosetting over hele landet, vekst i næringslivet og som er tilpasset den virkeligheten folk flest forholder seg til. Vi har alle muligheter til å klare klimamålene, men vi kan feile dersom grupper i samfunnet føler at de straffes fordi de tjener lite eller fordi de bor utenfor de store byene. På klimaområdet mer enn på noe annet område, så er oppskriften på suksess at alle må med. President, trontalen er jo opposisjonsdebatt. Men i dag vet vi jo nesten ikke hvordan vi skal møte en regjering med så omfattende indre konflikter som denne regjeringen. Den siste tiden så har vi stadig sett en statsminister som rykker ut og sier at hennes egne regjeringspartier må sette seg ned og snakke med hverandre, i stedet for å argumentere imot hverandre. Det er jo nesten en fallitterklæring i seg selv. Historien om dagens regjering er historien om fire partier som synes mest opptatt av å holde på egen makt, uansett hvilket prinsipp de må fire på. Utenom en utrolig sentraliseringsiver, så er det vanskelig å se hvilke, om det finnes noe stort felles prosjekt eller noe felles retning som forener denne regjeringen. Dette retningsløse prosjektet har derimot fått store negative konsekvenser for veldig mange mennesker. Det har gitt oss en meningsløs regionreform, blant annet med et Viken som nesten ingen er for. Det har betydd et sterkt angrep på næringsfriheten, og kanskje muligens ruin for de pelsdyrbøndene som nå har fått yrkesforbud. Det har betydd sentralisering av tusenvis av statlige arbeidsplasser og en politireform som er helt ut av kurs. Regjeringen synes nesten å ta det for gitt at velgerne skal akseptere at de stadig snakker med to tunger. Den såkalte solbergske parlamentarismen er ikke lenger noe sikkerhetsventil. Det er ikke lenger noen nødløsning. Den ser ut til å ha blitt regelen for regjeringen. Det har gått så langt at man må spørre seg om denne regjeringen har det som trengs for å lede landet. Akkurat nå framstår dagens regjering først og fremst som en samling parti og statsråder som kontinuerlig driver krisehåndtering. President, med det vil jeg ta opp Senterpartiets forslag. Da har representanten tatt opp Senterpartiets forslag. Det åpnes opp for replikkordskift.